Det er nok mange som driver og forbereder seg til 17. mai-feiring nå. Og hvis du lurer på hva du skal servere på 17. mai-frukosten, så skal du få noen gode tips nå snart. Men nå skal vi ta en liten tur opp til Mån og Månafossen. Og med meg så har jeg daglig leder i Jæren friluftsråd, Bjørn Hille. Hvor lang tid tar det opp til Mån? I distanse så er det jo ikke så langt, men tid er jo, kan jo variere litt etter hvor mange ting vi skal se og nyte. Men la oss si en 35-40 minutter bruker vi opp i dag. Ja, for vi må jo få med oss Månafossen på veien opp. Selvfølgelig, og det er jo mange andre ting. Her er fin utsikt, og Månafossen må vi stoppe og hvile litt før vi går videre. Skal vi gå? Da går vi! Det var flott her, så det lønner seg kanskje å stoppe opp og nyte den flotte naturen. Og mens vi går videre oppover mot Månafossen, så skal du få se hva Bent Høie skal gjøre i helga. Vi skal til noen venner og hytter på Bukken, så det blir forhåpentligvis å slappe litt av og fiske litt, og kanskje få prøvd kajakene litt i år. Hvordan skal du feire 17. mai? 17. mai skal vi feire hjemme i Stavanger. Dag Terje er jo 17. mai-general, så det er tidlig opp og hele dagen med arrangementer. Hva blir din rolle på 17. mai? Nei, jeg er det som kalles for revdilter på 17. mai, så jeg bare blir med og legger til rette de praktiske tingene. Og ja, hjelper bedre kranser og sånne ting når han har oppdrag. Hva er din favoritthelg? Min favoritthelg, det er nok kanskje å bare være hjemme, slappe helt av, ta en tur inn i, gå ned til sentrum og spasere litt på lørdag formiddag, spise noe god mat og ja, ta det helt med ro. Men det er også veldig kjekt å være ute i naturen og drive med aktiviteter. Månafossen, og det er jo et mektig syn. Ja, det er det. Og selv om ikke vannføringen er så stor i dag, så er det jo flott å se sløret av vannet som feller 90 meter ned. Hvor mange er det som besøker Månafossen hvert år? Vi har prøvd å telle litt gjennom året, og vi ser vel en plass mellom 30 og 40 000 er her oppe og ser på fossen. Og dette er et fredet område? Nå er vi i et landskapsvernområde som er en del av Frafjordheiene, og der inngår Månafossen, som da skal bli værende sånn som han er i all fremtid, får vi håpe. Da er Mån neste post? Da er Mån neste, ja. Nå er vi halvveis oppe, men vi har gjort unna det verste når det gjelder selve stigningen. Nå har vi tatt alt av stigningen opp mot Mån, så nå er det bare sjarmøretappen igjen. Og imens så skal du få se noen av filmene som har premiere i helga. I declare him from this day forth to be an outlaw! Det er gladiator-regissør Ridley Scott som står bak denne Robin Hood-filmen. Det er England på 1200-tallet. Korrupsjon er utbredt og innbyggerne i den vesle landsbyen lider. Da kong Richard dør, drar Robin Hood til Nottingham. Her treffer han enke Lady Marian, som er svært skeptisk til motivet hans. I håp om å vinne Lady Marians hjerte og redde landsbyen, setter Robin Hood og hans allierte inn alle krefter for å beskytte landet mot borgerkrig, og for nok en gang å kunne tilbakeføre æra til kongeriket England. Hva skal du lese for meg? En dag jeg skal kanskje være en grand peintre. Quand j'ai rendez-vous, c'est avec des gonzesses.
Dette er filmen om livet til den skandaleomsuste franske sångaren og komponisten Serge Gainsbourg. Han var en rebell som ble stor stjerne i heimlandet sitt. Den utfordrende musikken og livsstilen hans provoserte mange. Gjennom filmen får vi et innblikk i kjærlighetshistoriene hans, den provokative og destruktive innstillingen til livet, og vi følger veien hans fra liten gutt til et banebrytende ikon. Så da er vi fremme? Ja, og velkommen til morgen. Nå går det bare å stige gjennom porten, og så er vi inne. Ja, her er tuftene etter en av de to gårdene som var på morgen. Og det er jo bare en steinrøys igjen, men det viser jo litt at her var en gård. Frem til 1914 bodde det folk på morgen, og det var to søstre som var gift til hver sin gård. Det triste hendte da at begge mistet sine menn. Den ene han drukna i elva på vei opp her, og den andre han omkom i sykdom. Tilsammen så hadde de, disse to søstrene, 11 barn, og de drev gården her oppe i 10 år alene. Hva blir månen brukt til i dag? I dag har vi lagt til rettes for at alle skal kunne komme opp her og benytte det. I kjelleren har vi da åpent, så publikum kan komme inn. Sitte og se på informasjon om hvordan livet var her oppe, om naturen her oppe. Og så er det en overnattingsfløy der det er plass til 30 overnattingsgjester. Hvis en vil overnatte her, hva gjør en da? Da tar en kontakt med Jæren friluftsråd og bestiller. For en slipper ikke inn i den fløyen uten at en har nøkkel med seg. Men i kjelleren, som vi kan se, der er det åpent for publikum til alle tider. Fra morgen kan du gå videre på turistforeningen sitt løypenett, blant annet ligger Blåfjellenden ca. 5 timers gange unna. For mange er det en tradisjon å samle familie og venner til 17. mai frokost. Men hva skal du egentlig servere? Her skal du få noen gode tips til frokosten. Si elle le suit, il la fuit. Si elle le fuit, il la suit. C'est ainsi, c'est inscrit, fait d'amour et de cri. 17. mai-frukosten er et måltid som skal nytes, og som krever litt mer enn en vanlig søndagsfrukost. Nå skal vi lage en salat med kongekrabbe og avokado, og så litt sitronvinagrett på. Så her har vi lagt en god vinagrett, lagt på presset frisk sitronsaft, olivenolje og litt sennep. Så da er det viktig å riste den og få sitronen med. Så tar vi krabben, avokadoen, oppå. Så gjør vi plass inni her sammen med de andre. Det å starte dagen med nybakte rundstykker er en sikker vinner. Så vi har brukt rundstykkene her og lagt det enkelt med eggerører, røykelaks, der er reke, rosebiff og en god gorgonzolaost med fikende valnøtter i honning. Så har vi fått litt gode timianpølser som vi har grillet. Og så er det godt også med litt sånn steik sitron, gjerne ha litt saft over, som gir god smak. Vi har lagt en pai med spinat og oliven. Da har vi brukt vanlig butterdeig som du får kjøpt i butikken, kjevlet ut og lagt bånden med, som også går veldig raskt. Og så fyller du da med fløte og egg og melk. Og vi har brukt masse parmesanost i den. Balansen mellom det salte og søte er veldig godt. Så til kaffen og litt sånn når du er ferdig å spise, så er det veldig godt med noe søtt, en liten kake eller, ja. Så det har vi bak noen gode bringebærmuffins. Hva skal en drikke når en starter 17. mai? Da anbefaler vi Prosecco, som er italiensk musserende vin. Det er veldig godt med champagne, men Prosecco er kulere. Mange av oss har det travelt om morgenen på 17. mai, og et godt tips er derfor å lage rundstykkene kvelden før. Triller de ut, setter de kaldt i kjøleskapet, rett inn i ovnen om morgenen, deler de to og fyller de med masse gode ting.